så jeg kommer etter at jeg har sagt natta egentlig, og så skal vi trekke vinneren. Jeg har skrevet navnet på lappene her. Nå ser vi ikke hva vi holder på med, Laura, så nå vet jeg ikke om det renner. God morgen. God morgen. Vi reiser nå fra Maria og Aurora. Det hørtes egentlig ganske fælt ut at nå reiser vi fra dem. Vi drar fra dem. Høres ikke bedre ut. Jeg holder på å fryse her, så jeg har skikkelig dratt jakka mi sånn langt opp, for jeg synes det er pissekaldt, det. Men nå skal jeg også innrømme det at jeg går med pysjen under, under jakka. Jeg har ikke giddet å kle på meg. Så Guru skal slippe meg hjemme, og så skal hun på et møte. Hvordan er skulderen din i dag? Den er veldig vond, men han har låst opp litt i hvert fall. Ja. Så det er jo greit. Problemet da er at nå sitter den ikke fast, sånn at jeg liksom ikke bruker den noe særlig. Nei, du... For nå kjenner jeg liksom at jeg tar i og spør sånn... Ja. Det var fortsatt veldig problematisk å få opp seg jakka. Ja, men du får ta så... Det skal bli greit å få deg til en fysioterapeut, tror jeg. Ja. Selv om det kommer sikkert til å være... Veldig vondt. Ja, jeg gleder meg jo ikke akkurat til den trøkkingen. Særlig ikke etter at legen trøkket i går, og jeg fikk egentlig litt lyst til å være voldelig, for å være helt ærlig. Men det var liksom sånn, slutter du ikke nå, så? Ja, så særlig når hun sa sånn, er det ikke gøy? Jeg bare, det er ikke gøy. Da jeg hjemme fra møte, altså møte om møteprogram, jeg og en kollega driver og planlegger... julebordet til jobben, så i dag så måtte vi sette opp en liste over hva slags mat vi skal ha, for julebordet er 30. november, så da begynte det liksom å ikke haste kanskje, men vi måtte få gjort det, så jeg var oppe der og gjorde det nå. Nå sitter jeg på sofaen, og armen dunker som jeg vet ikke hva, så nå tenkte jeg at jeg bare skulle sitte her litt grann. Og så må jeg sette på noe vask og sånn etterpå. Men dette betennelsesgreiene er ikke noe tull, altså. Så vi får se. Men nå skal jeg titte her. Pittelitt i hvert fall. Ja. Jeg har fått kjøpt en julegave til Pia i dag, bestilt det på nettet. Som er fra meg og Petter. Så det tror jeg hun blir glad for. Det er så merkelig å tenke på at det snart er desember. Altså, det er helt sånn... Ja, det er veldig, veldig merkelig å tenke på. Så jeg gleder meg. Det er ikke det. Men det er rart. Jeg glemte jo helt å vise dere selen jeg fikk av pappa og Elena til jul. Det er fra KitchenAid. Den er kjøpt på Bilka. Og det er sånn... Jeg har ikke tatt ut pappen enda, men det er lite mål her. Altså, den er ut... Rolig fin og perfekt størrelse. Jeg trengte en kjele i den størrelsen her. Det kommer sikkert til å bli litt sånn, ja, sånn sauskjele for eksempel. Guru sa det at det var veldig kjekt at det var sånn lite mål inni, for det skryter Petter veldig av. Pluss at det er KitchenAid-merket, så jeg vet jo det at det er jo ikke akkurat noe dårlige greier. Og han var også på 70% av eller noe sånt nå, så... Pappa fikk en ganske billig. Jeg plukket den ut selv, det er derfor jeg vet prisen. Fordi jeg sto og så på dem, og så sa pappa at hvis det er noe du trenger, noe du ønsker deg til jul, så kan jeg kjøpe det. Litt sånn på samme... Her var det flott lys. Litt sånn på samme måte som det bordet som jeg også fikk. Det er så greit å gå sånn... Jeg skjønner at for pappa så er det veldig lett. Det er lettest for han å la oss på en måte finne noe vi ønsker oss. Selv, pluss at jeg og Guro er skikkelig dårlig på det å komme opp med ønsker, så jo mer hjelp vi kan få, jo bedre. Men nå skal jeg faktisk gå og... Nå skal jeg gå og vaske badet. Jeg og Guro fikk hver vår sånn liten julegave, ikke julegave, vi fikk en hver vår liten gave med juletema av kjæresten til pappa. Vi fikk... Jeg mener vi viste den frem i vloggen. Og jeg hadde egentlig tenkt å ta den på kjøkkenvinduet, men så vet jeg ikke helt hvordan det kommer til å se ut
utenifra, så jeg lurer på om jeg skal klistre noen av de snøfnuka på speilet jeg har på badet for å pynte opp der. For den lange nederste her med alle husa, lurer jeg på om jeg kan feste på kjøkkenvinduet, for det kommer ikke til å synes så mye, men jeg vet ikke om jeg vil ha de forskjellige snøfnugga klistrene rundt omkring på vinduet. Så derfor så tenkte jeg at jeg skulle ta dem på speilet. Det står bruksanvisning bakpå hvordan jeg skal henge den opp. Og jeg prøvde å lese den på svensk. Det var et par ord jeg ikke skjønte, så jeg gikk over til å lese den på engelsk. Så jeg skal vaske overflaten der man skal feste dem. Og så skal man feste vindusdekorasjonen. Bruke en klut, funnet fram, til å stryke over fra midten og ut i kantene. Hvis det blir krøll eller sånne luftbobler, så må man ta av og så begynne på nytt. Og så skal jeg bare presse ned med kluten. Og etter 24 timer så skal jeg gjøre det samme en gang til. Og da fester den seg. Og når du tar den av, så skal det da ikke være igjen noen rester. Jeg synes det høres litt rart ut at jeg må gjøre det igjen etter 24 timer, men det er greit nok det. Før jeg åpner den, så skal jeg vaske speilet. Da bruker jeg glassprayen fra La Mia Casa, som jeg kjøper på Europris, som dere vet at jeg har helt dilla på, og som jeg ikke finner noe sted i nærheten her. Tell ourselves there's always tomorrow, but it will still be there. No, they don't pick us up. Instead, they... Da har jeg tatt av et klistermerke, og så tenkte jeg skulle feste det her. Jeg er ikke helt sikker på hvorfor jeg må gjøre det på en så tungvind måte, for den sitter jo den nå. Sånn skjer. Kanskje det gjelder de bruksanvisningene, gjelder kanskje mer det store klistermerket enn de små, tror jeg. Et til. Ja, nei, jeg synes ikke dette var så vanskelig. Bare vent til jeg skal begynne på det store, så er det sikkert umulig å få til. Bare fordi det var gøy, så tar jeg et til. Ja, nei, men det ble jo litt jul da. De sitter jo på fra 2 eller 3 år siden. Ja, jul på speilet. Jeg må si jeg er imponert over den Essence-neillakken. Jeg tok den jo på meg på mandag. Eller var det søndag kveld? Jeg husker plutselig ikke om det var på søndag eller mandag. Men jeg tror faktisk det var på søndagen. Jeg er ikke helt sikker. Men i hvert fall, den har ikke begynt å flasse enda på noen av fingrene mine. Og i dag er det jo onsdag. Så jeg er mektig, mektig imponert og ganske overrasket, for jeg, som jeg sa, jeg hadde ikke store forhåpninger, men absolutt imponert. Nå ønsker jeg meg flere farger. Vi fikk et tips om at de selger Essence på Lyko, så kanskje de har flere farger. Dette er den andre fargen jeg kjøpte forresten. Jeg nevnte jo det at jeg hadde kjøpt en rød nå. Dette er Femme Fatale. Og det er bare en sånn knæsj rød farge, som jeg lurer på om jeg har lyst til å ha på meg på julaften. Men absolutt verdt å teste ut, spesielt med gel topcoaten. Jeg vet jo ikke om man er like bra uten topcoat eller med en annen topcoat, men jeg bruker alltid noe oppå fargen topcoat av et eller annet slag. Så, nei, positivt overrasket. Yeah.
Sitter nå og bestiller flere takkekort, for vi hadde bestilt for få. Jeg telte over nå hvor mange vi trengte, og vi måtte ha 2 pakker til. Vi hadde 13 for få, så det var jo kjekt. Men det er ikke noe problem, for jeg bare sorser det inn her, og så får jeg bestilt, og så kanskje jeg får det før helgen, det tror jeg ikke. Men da får jeg det tidlig neste uke i hvert fall, så får vi skrevet resten. Ikke at jeg har skrevet alle de vi har fått nå. Jeg sitter nå og skal se på litt ASMR, og... lyset. Det er på ingenting. Tja, og jeg skal begynne å skrive på takkekortet. Vi har noen for få, så jeg har jo som sagt bestilt flere. Men det har jeg fått gjort nå, så forhåpentligvis kommer de på mandag. Så da kan jeg bare skrive de vi har hittil. Og så bare deler vi dem ut etter hvert. Nå kommer lyset tilbake. Så det er en hel liste her med masse greier. Så det blir bra. Jeg glemte meg litt bort i redigeringen, så nå har jeg sittet i nesten en time faktisk. Men videoen som skal ut på fredagen, det er ikke det at han er vanskelig å redigere, det er bare at det er en del å redigere på han. Og så må jeg finne ut hvordan vi skal gjøre det med hva vi har filmet og sånne ting. Så jeg ble litt sånn oppslukt av det da. Men det får gå. Guro sendte meg en melding i sted og lurte på om jeg kunne avslutte rundt 10-tida for hun skulle prøve å legge seg tidlig, og det tror jeg jeg skal gjøre i dag også, fordi at det ble en litt sen natt i går. Vi var ikke nødvendigvis oppe veldig tidlig, men det var veldig koselig å få lov til å være med på morgenen til Maria og Aurora i dag. Og det var veldig koselig å få lov til å sitte og mate henne, og jeg spiste frokost sammen med Maria. Så det var en veldig koselig dag i går, og en koselig morgen i dag tidlig. Vi var oppe klokka 8:30, tror jeg og Guro våkna. For da hørte vi at Aurora lå på matta si og lekte. Vi hadde utrolig nok ikke våkna av veiarbeidet som foregikk utenfor. Men jeg begynte å tenke etter om vi hadde en bursdag i dag, men det tror jeg ikke vi har. Men jeg sier god natt nå. Jeg skal se om jeg kan få redigert litt til på videoen, og så skal jeg gå og legge meg. Men tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Jeg holdt på å glemme det at vi skal jo trekke vinneren av giveawayen i dag. Så jeg kommer etter at jeg har sagt natta egentlig, og så skal vi trekke vinneren. Jeg har skrevet navnet på lappene her. Så blander vi. Og så trekker vi den lappen her. Det er vinneren. Og det er Anna T.N. Jeg pleier ikke å skrive hele etternavnet på lappen, men nå finner jeg kommentaren til Anna, og så svarer vi på den. Så når Anna, hvis du ikke har sett svaret vårt enda, men se på vloggen, så send oss en mail sånn at vi kan sende deg rabattkoden som du har vunnet, og så kan du bestille deg det du har lyst til å bestille deg fra personlig almanakk. Jeg har skrevet 40 takkekort av 50, og så har vi jo bestilt flere, som sagt, mange ganger. Så noen må jeg vente med å skrive, forhåpentligvis så kommer de kanskje mandag og tirsdag neste uke, sånn at jeg får skrevet det ganske fort, så må vi bare begynne å dele ut, så det gleder jeg meg til. Nå har Petter lagd kveldsmat, jeg får stekt egg og brødskive, så det er godt. Og så sier jeg også natta, for nå skal jeg begynne å redigere vloggen. Klokka er ikke mer enn 10, kanskje, ish. Jeg vet ikke hva det er engang. Hva er det? Det er ost. Og det er ost, ja. Som dere ser nå, så klarer jeg faktisk å holde telefonen min med den vonde armen. Det gjør vondt, men jeg klarer. Så jeg fant ut at jeg skulle gjøre det nå. Han har låst seg fortsatt her oppe, men jeg klarer liksom å løfte litt i den i hvert fall. Så fremgang, folkens, fremgang. Men tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.